Stjerneparkdress er en myk og behagelig dress med fast vattert trikotfor. Den er vanntett og vindtett, og er god til å transportere fukten ut. Dressen er perfekt for aktive barn som er mye ute og leker i snøen. Og den blir ofte veldig populær på grunn av gummien på knærne og i baken. Dressen har refleksdetaljer både foran og bak. Du kan ta av hetta. Justere armen. Den har en gamasj nede på beinet og justert bak strikk under foten.